Sohn, muss wohl einmal fresh. Es geht gut. Hast du gut? Nein, nein. Der Brief. Ulala. Es. Da hast du ja wirklich von dir. Soll ich lesen? Da? Nein. Drücke dein. Nein. Es geht gut. Jag hade 40 feber. Jag gick runt med en sån liten blickkopp och tiggit. Du droppar här, du droppar där. Och det var bara ryssare. Så alla som satt bara drack vodka. Men det var en helt fantastisk resa. Fortell meg hva som står i det jævla brevet. David. Ja. Du skulle kjøpe en flaske vin og borte i mange timer. Ja, men du, kanskje vi ikke skal ta det her nå? Nei, hvis ikke du kan fortelle meg mobbing, hvis ikke du kan si det høyt, da telser ikke fordi det er juks å overnå meg med et jævla brev. Det er juks. Excuse us. Ok. Er dette slutten? Har du møtt noen? Er du forelsket? Vil du ut? Hm? David, kan du roe deg ned? Ja. Så det er det der. Det er slutt. Kan du ikke bare lese brevet? Vær så snill. No tickets. Just go to hell. Jævla skit. Nei, hvordan skal jeg kunne vite det? Hvis ikke du kan gi meg det her? Nei, ok, men bare drit i det da. Hæ? Ja. Drit i hva da? I oss. I alt sammen. Bare drit i oss. Dette er det du driver med. Det er bare simpel utpressing.